Peter var en av de som han trodde vel aldri, han kunne bli brukt igjen. Og så slo det meg en dag at han var den som fikk lov å stå på pinsedag og fortelle hele verden hva som hadde skjedd. Så jeg har lyst til å si at det, Jesus er så annerledes enn alle de andre. Han bryr seg ikke om hva vi har kunnet ha, hva vi har gjort. Likevel, så han kan bruke det. Og så når disiplene kom og kjeftet på de som kom med ungene til henne, så sa han bare som om han kom til meg. Når han der, var det han Simon, eller han der synagogemannen, sa det at Jesus, du burde skjønne hva slags kvinnefolk det der er. Så kom inn i huset. Jesus han brukte det. Og det første evangelisten mitt, det var jo der med prinn. Hun var jo ikke akkurat, han levde beste livet.
Så bare så tenkte jeg at det er sikkert noen som var også kjenner på den, at ja, Jesus han kan jo bruke meg. Ja, han har vært sånn og sånn, ja. Og så, sier han. Så tenker jeg at jeg håper at alle sammen, du må ikke gå frem og bare snakke med Jesus, og så sier du til Jesus, jeg kommer igjen. Kan du bruke meg fremover, eller noe som er rett? Enn jeg kjenner, han er en sånn herlig fyr, han har vært med skjær i Sør-Afrika, og så kom en gammel evangelist som var, jeg tror hun ble veien, hun var sikkert borte i 90 år. Hun hadde kalt for Gud, men hun kom ikke ut i det som hun følte hun kom ut i det. Og skulle, og så, ja, slik da Jesus, så går han frem til og sier, du var søndagsskolelæreren din, sa, og du er skyldig at det er et stund, sa. Så vi brukte henne likevel. Så jeg tenker bare det som sier at Jesus bruker oss likevel. Han tenker ikke sånn som vi tenker. Det var spørre å be om at vi, det er ikke bare 20 år man bruker, altså, vi har jo en masse livserfaring. Vi kan jo ha sår, men det er som regel stedet bare arre igjen. Arre, de er faktisk ganske sterke. Jeg jobber jo litt som jordmor, og da sa de i gamle dager at når du hadde keisersnitt, så måtte du ikke få med en dom, det er maks to. Nå har jeg funnet ut at de arrene der, de er faktisk mye sterkere enn huden rundt. Sånn at et arv trenger ikke å være svagt, for det vi har fått med oss i reise og fått arv i livet, så trenger ikke det å være svake punkt i livet. Takk deg, Herre Jesus, for du er her. Takk deg, Jesus, for det at du bruker oss likevel. Og vi føler at vi ikke er gode nok, og vi føler vi har sviktet, så bare se det bare oppå. Kom igjen, men vi bruker deg likevel. Jesus, jeg takker deg. Fordi at Peter, han opplevde sånn nåde, han opplevde det at han fikk være med oss. Verskelig stå i bresjen, det var ikke alltid han gjorde rette, han var høy på pæra, og han uttalte veldig mye som han ikke klarte å holde. Men Gud, Jesus, du brukte han likevel. Takk for at du kan bruke alle oss som er her. Hvordan, det skal ikke vi bry oss om, vi skal være stille oss, villige oss, og kjenne til. Vi skal følge etter neste, etter deg, og vi skal være sånn som du ville gjort i alle situasjoner i livet. Og vi skal forkynne deg, Jesus, om så vi må bruke ord. Takk, Jesus. Takk for deg, kveld, Jesus. Takk for møtet. Takk for du er så herlig til sted. Og du elsker å møte oss og gi oss en masse. Ikke bare dult i siden, men du stryker oss på kinn. Hun roter på håret, så greier du håret vårt. Henker vi sånn, når det ordner de føttene våre, så har vi ondt, så gjør vi deg, Jesus. Du er den beste av de beste. Takk, Jesus. Amen. Det er her først å hoppe til Virkola. Hvis det er ekko, det er veldig sånn dobbelt del av meg, er veldig slitsomt. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Allikevel, ja. Men det er jo sånn. Det er jo sånn man tenker på en måte vittnesbyrdet mitt og sånn. For noen av dere har hørt det, og jeg pleier ikke å fortelle det så mye, men da jeg ble frelst, jeg har ikke vokst opp med Jesus. Jeg hadde litt søndagsskole, men det var mest for å få boller og brus. Det var ikke så
jeg var ikke så interessert i så veldig mye mer enn det. Jeg husker noe med flanellografen, men jeg husker ikke historiene. Jeg bare husker det at det var godteri å få. Så det synes jeg var greit, men jeg var så vidt innom. Kristendomsundervisningen var... Ja... Det var ikke så veldig mye ånd og liv, for å si det sånn. Så jeg fikk vel presentert veldig mye som ikke var så veldig interessant. Og så ble livet hulter til bulter og ditt og datten også. Følte jeg aldri Gud på noe vis, hadde ikke noe riktig inntrykk av han i det hele tatt. Av Jesus, ja, men jeg forstod ikke at Jesus kunne gjøre noe i mitt liv. Det var bare fortellingen på en flanellograf. Jeg spurte etter Jesus da jeg var ca. 13-14, så var det noe i meg som spurte, og jeg spurte noen kristne. Om de kunne fortelle meg litt mer om Jesus. Og de bare avfeide det. De forstod ikke at jeg var en jente som kanskje trengte å høre at det fantes frelse, at Jesus var mer enn en som gikk på vannet, enn da de var ganske radikalt kristne og frelst selv. Men de brydde seg ikke den gangen med å høre det ropet fra en jente som lurte på dette med Jesus. Og det førte til at jeg hadde et bajasliv som... Jeg har ikke, i det menneskelige så har jeg ikke noe særlig utdannelse. På grunn av min barndom og ting og tang som skjedde da, så skulka jeg meg stort sett gjennom ungdomsskolen. Og begynte på videregående, klarte ikke det, begynte igjen, klarte ikke det. Så jeg gikk ut og tenkte, ja, ja. Jeg er vel dum da. Det er vel noe galt med meg da. Det kan vel ikke brukes. Så jeg lovte meg å bruke i stedet og ødela mye av livet mitt. Så når jeg var... Så jeg endelig da hadde fått starta med beina og så videre sånn, så plutselig så møter jeg Jesus. Eller jeg møter skriften, jeg møter ordet. Og blir radikalt frelst. På en sånn måte at jeg tror hver eneste bokstav i Bibelen. Og jeg leser, og jeg leser, og jeg leser, og jeg leser. Mamma fikk nesten ikke kontakt med meg, for jeg måtte bare lese. Jeg leste i filler den Bibelen som vi hadde fått til bryllupet året før. Den var fort utbrukt. Jeg leita etter Jesus, jeg vet at det var overalt. Og jeg var bare så ivrig etter å fortelle. Men så tenkte jeg litt det som Ine var inne på. Men Gud kan ikke bruke meg. Jeg, med den bakgrunnen jeg har, og i det hele tatt. Og, ja, Jesus kan ikke bruke meg. Og det var litt snakk om at kvinner, du vet jo det. Kvinner kan jo ikke det. Og jeg kjente det, jeg ønsket så egentlig å dele det Jesus ga meg og viste meg, men jeg følte jeg syndet at det var gærent. Jeg kunne ikke brukes, fordi ikke hadde jeg utdannelse, ikke hadde noen ting. Jeg tenkte jeg må få meg noe ut, altså jeg får noe som noen tar meg seriøst. Og så hadde jeg en dag hvor jeg snakket med Jesus om det her. For jeg kjente jo ikke, jeg hadde ikke liksom 8 engler på besøk før frokost som kalte meg eller noe sånt. Men jeg bare kjente et behov for å fortelle. Det jeg fant, uansett om det var 1 eller 2 eller 12, jeg hadde ikke noen ambisjoner om å stå på noen scener, eller hadde ikke noe som er sånt, men jeg bare ønsket at noen skulle ta høre på meg når jeg hadde noe å fortelle. Og så har jeg en lang samtale, for å si det, med Jesus, hvor jeg forteller ham hvor ubrukelig jeg er. Jeg forteller ham helt klart, Jesus, du vet livet mitt. Ja, takk at du har frelst meg, men du vet, jeg har rota bort, jeg har ingenting, jeg har ikke utdannelse, jeg har ikke penger, jeg har ingenting, jeg kan ikke ta utdannelse, jeg har absolutt ingenting. Og jeg kan ingenting, Jesus. Jeg totalt, altså jeg hadde jo alltid lest det for alt det her, men jeg hadde ikke noen papirer på hva jeg kunne. Og etter jeg hadde en lang tale om det, jeg vet ikke hvor lenge jeg pratet og fortalte og forklarte Jesus hvorfor jeg var ubrukelig til dette oppdraget, så stopper han meg og så sier han, jo du kan en ting, så. Du kan prate. Og siden jeg har gjort det, jeg har pratet. Det er det hjertet er fullt av. Det renner munnen over meg. Så jeg fyller meg med alt som har med Jesus å gjøre. Er jeg fanatisk? Jo.
Er jeg helt Jesus frelst? Ja. Er det han som fyller hele min bevissthet? Ja. Ja, men vi må jo følge med litt i verden. Ja, da, jeg gjør det. Men er likevel det viktigste for meg? Søk først Guds rike, så skal du få alt andre til deg. Så alle mine argumenter også, jeg ble så minnet på det når jeg indirekte dere sa, alle mine argumenter, Jesus brydde seg ikke noe om dem. Jeg gjorde ikke det, det må jeg si. Ja, likevel. Du kan snakke, det kan du. Og siden det så har jeg vært på litt bibelskole og litt sånn forskjellige ting og ting, men det rare er det at jeg ønsker og lengter etter å ta teologiutdannelse og ta liksom alle disse bokstavene og alt det bare for min egen del. Jeg elsker å studere. Men han sier nei. For min del. Jeg skal på en måte få lov å ha han som læremester og rabbi, og jeg tror det er for mange av oss. Ikke alle kan bruke tid på sånne ting. Men vi kan fortelle om Jesus, hva han betyr for oss. Og det holder. Folk blir ikke imponert av alle våre teologiske vispasser. Ikke sant at vi sitter sammen og snakker om teologiske ting? Ja, men et menneske på puben eller på gata bryr seg da ikke noe om man heter Yeshua eller... De har ikke noe interesse av det i det hele tatt. Om du vet hvor mange dusker det var her og der, eller om hvilke farger det var på et eller annet. Nei, det frelser ingen. Og det er det som er viktig. Å presentere Jesus. Så... vi har snakket litt, fordi det kalles jo for en bønnehelg. Så har jeg også tatt litt utgangspunkt i det, og så har vi overskriften under hans linjer. Men dette med bønn. Det er sånn, veldig ofte så har vi en tiggebønn. Vi ber, liksom, vi tigger. Vi er sånn, som Gud skulle være gjerrig på noen måte. Vi prøver den måten, og den måten, og den måten, og vi trygler, og vi ber, og vi tigger om smuler. Vi tigger, og vi er sånn enka for dommeren, ikke sant? Og vi maser, og vi tigger, og vi styrer, og vi ordner i vårt bønneliv. Og vi forsøker å forandre omstendigheter sånn på den måten at vi forsøker selvfølgelig der vårt hjerte at vi skal forandre omstendigheter. Men bønn, ekte hjertebønn forandrer deg. En av hensiktene med bønn er at du skal forvandles. Og når du er i ditt lønnkammer og du begynner å be for dine fiender, og begynner å velsigne, så blir hjertet ditt mykt. Så er det noe som skjer, det er murer som brister, det er ting som, og det er lenker som går av. Når du beveger deg i bønnens dimensjoner, og er i bønn, og samtaler med den levende Gud i hans nærvær, du er innenfor tronen, og du opplever at han prater med deg. Bønn er ikke å leve i lista si og gå, det er en dialog med den levende Gud, hvor du hører han tale, du er stille, og så sier du noe, så svarer han, og så er dette en dialog. Mine får høre min røst, sier Jesus. Det er ikke nødvendig å prate i munnen på Jesus. Og noen ganger er det sånn som jeg sier, for du skal drikke annet, men jeg sier du kan ikke drikke og prate samtidig. Det går ikke. Tisting. Hysj. Jeg hadde en av å fortelle deg, nå forstenger på akkurat den biten her. Hadde en kar, han steg så fælt, han ville så gjerne bli døpt i den hele ånd. Og hver gang han kom, og han var så inderlig, jeg vil så gjerne bli opplevet og bli døpt i den hele ånd, og få tungetale og alt dette. Jeg lengde, jeg vil, det var hans store ønske og drøm. Så jeg gjør det, vi kan be sammen, så er det vi kan gjøre. Men altså, og i det jeg begynner å be for han, så er han, ja, kjære Jesus, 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 kjære Jesus. Men jeg tenkte, for han hørte ikke hva jeg var. Han var bare opptatt av sin egen bønn, og brukte så mye tid til det, så står det nå om dette her, lukk din munn opp. Så skal jeg fylle den. Ja. Men du kan ikke prate og drikke samtidig. Jeg har vært på nok barer og ting og takt, du vet det, det går ikke.
mye rart ut av det. Så til slutt da, så kommer jeg liksom gjennom til denne mannen, og så sier jeg til den, du må tise til. Det pent å si til en eldre herremann det. Jeg sa det pent da. Jeg sa ikke sånn som jeg sa det før i tiden, før jeg ble frelst. Jeg sa det pent. Jeg sa, du må tise til den, nå skal du ta imot. Nå det ikke tid for å be, nå det tid for å ta imot. Og han kikket på meg helt forvirret. Mener at jeg ikke skal be? Ja, men jo da, men gikk, det en tid for å be, og det en tid for å ta imot. Åpne opp munnen din, så skal han fylle. Og han var helt forvirret. Kommer dette her jublemennesket her og skal begynne å fortelle meg, for jeg har vært prest i så mange år, skal fortelle meg hvordan jeg skal være i forbønn. Ja, men tenkte jeg, du får prøve det da. Det gikk ikke noe særlig bra, for det tok jo noen 5-3 sekunder, så var det en gang igjen av gamle vane. Neste møte så kommer den samme vise. Samme skjer, om igjen. Og så til slutt så var vi på et annet sted, og da kommer han på, da har vi også en sånn samling sånn som vi er her. Og han kommer igjen helt fortvilet. Og han står der, ikke sant? I midtgangen står han. Og sier, jeg må bli døpt i den hellige ånd, Solfrid. Jeg må ha tungetalen, jeg må ha denne kraften. Og så tenkte jeg, ja, vi får prøve igjen. Og han satte i gang på sitt vis. Og så sa jeg, du, ti still. Og så hørte han på hva jeg sa. Da noen må ha det inn med det skjedd. Så han gjorde som jeg sa, han tidde still, og så ventet han sin oppmerksomhet imot Jesus. Og så tok han imot. Og det tok ikke mange minuttene før mannen seiler bakom med et salig smil, og blir liggende der på gulvet og stråle og tale med himmelsk bønnespråk. Og det var så vakkert, og tårene hans rant, og vi gråt, og alle var så lykkelige for at han endelig hadde fått det her som han hadde lengtet etter så lenge. Og det er noe med dette her med bønn, at noen ganger så må vi tilstille opp. Vi kan ikke bare levere en lekse og stå som det er noen ganger, at vi må bare ta imot. Og så glemmer vi oss bort og sa, ja, Jesus, jeg elsker deg, Jesus, og gjør det, og fyll meg med ditt, og så helbred meg, og vi holder på. Og det er en tid for det, og så er det en tid for å ta imot. Så, det er ikke sånn at jeg sier at man får ingen lov å snakke med ved den, det er ikke det. Men at, kan vi si, kan vi på en måte gå litt ut av det vi er vant til? Og kan vi si, hvis ikke det har funket til nå, så kan det hende kanskje Gud har en annen vei. Og uansett da, så var det så at han opplevde gleden av å ha dette himmelske bønnespråket, og han strålte, og han var kjempelykkelig, men så brukte han de klede på. Så han kom igjen. Og hver gang han møtte Gud, så talte han i tunge. Og så brukte han ikke mellom. Men alt du får ifra Gud skal brukes. Skal ikke legges bort. Det skal brukes. Uansett hva det er, så skal det brukes. Det skal snakkes om, det skal deles. Får du en helbredelse, så skal ikke du holde den for deg selv. Da skal du vite hva man forteller. Alt det Jesus har gjort for deg, det skal du fortelle. Enkelt og greit. Så hvorfor i arbeidet skal vi ha med bort til det der, disse tingene der, det vet jeg ikke. Men dette med bønn. Bønn er så mye, men bønn skal først og fremst forvandle oss til å bli mottagere av hans omsorg og kjærlighet, så vi har noe å gi. Jesus selv, han er vårt eksempel i forhold til dette med at bønn forvandler. Så vi skal se på noen skriftsteder sammen. Og mitt mål er, jeg har sagt vi skal be for syke i kveld, og mitt mål er at noe av det du får inn nå skal forvandle ditt hjerte sånn at du kan ta imot det som Jesus allerede har gitt. Det er mitt mål.
egentlig med det jeg prøver å formidle nå. Og om jeg klarer det, det vet jeg ikke, men Jesus større. Så det min bønn I hvert fall. Dette skal forvandle deg til å kunne ta imot fra himmelen. Så vi skal først I Lukas evangelium, I kapittel 9. Jeg snakket om dette, vi skal gjøre de samme gjerninger som Jesus.
Og det betyr også å ha det bønnelivet som Jesus hadde. Han var med sin far. Han gikk avsides. Han latsides alt som hasta og var sammen med Jesus. Jeg vet så mange mennesker som sier, ja, jeg skulle ha bedt, men jeg har ikke tid, jeg skulle ha. Men du vet at det er så mye, jeg har så mye ditt og datt. Jeg faktisk måtte lære meg, jeg måtte sette i avtaleboka mi at jeg hadde en avtale. Og hvis folk ringte og sa, ja, du kan, nei, så jeg har en avtale. Jeg skal være sammen med Jesus. Jeg har en avtale. Hans avtaler er faktisk viktigere enn noen av de andre avtalene. Så du har tid. Ja, kanskje jeg har noe med hak. Du aner ikke hvordan jeg har det så fri. Jo, du har 10 minutter. Du har 10 minutter mens du pusser tennene. Du har et eller annet sted, så finner du et smutthull, og plutselig så blir de 10 minuttene, de har plutselig til et kvarter, så er det plutselig til 20 minutter, og så vet du ikke når du skal få slutte av å stoppe av. Du har ingen anelse, fordi at du bare kjenner at du er i denne dimensjonen, hvor du kjenner at det er drivkraft, da. Så er det sånn for meg, for eksempel, bilen er mitt bønnekammer. Det er mitt lønnekammer. Som ungdomsmamma, nå har hun flyttet ut akkurat når hun er yngste, men ikke sant, du kjører hit og dit fram og tilbake, du har aldri tid til noe som helst, du bare kjører fotball, mamma, dit og datt, sant? Opp og ned, hit og dit. Kjøre. I min bil, bibledashbordet, låsen på radioen eller på en CD eller noe lignende, og så er det bønnekameraet mitt, på vei fra A til B. Der, stakkars de som overtar bilene mine. Jeg bytta bil for en stund siden, og jeg tenkte, stakkars de mennesker, stakkars. Det er vel ikke akkurat stakkars. Jeg tenkte, jeg må så innbette en bil. At de fikk seg nok en overraskelse når de satte seg i den for å kjøre. For der er Jesus. Takk, Jesus. Nå skal vi se da. Vi skal ha litt mer, litt grann mer skrift. Skal vi se at jeg får riktig. Matteus 17. Igjen har vi da om Jesu herlighet. Jeg bare får det sånn at det faktisk, det skjer noe med Jesus. Han tok med seg gutta opp dit for å be. Det er det det står i det første jeg leste. Han tok dem opp dit for å be. Det var det som var oppdraget, var det som var hensikten. Og så skjer da disse tingene igjen, så Matteus kapittel 17. 6 dager etter tok Jesus med seg Peter, Jakob og hans bror Johannes, og førte dem opp på et høyt fjell, hvor de var for seg selv. Nå skal vi bare fortsette å lese nedover. Og han ble forvandlet for øynene deres. Hans ansikt skinte som solen, og klærne hans ble hvite som lyset. Jeg må bare stoppe litt der, for jeg har faktisk hørt, jeg har sett at denne, jeg ser Jesus lyse over deg. Jeg har hørt folk har sagt det, som de har vittnet om, at de har sett at det ansiktet til mennesket faktisk har lyst, for det har vært noe ved det. Da jeg var kalt at jeg skulle bli frelst, var det en som sa, jeg så Jesus lyse over deg. Det er noe med at vi er veldig synlige. I mørket så blir du veldig synlig. Så han ble forvandlet for øynene deres. Ikke det indre mennesket de skjulte, men det var synlig. Og så videre fra vers 3. Og se, Moses og Elia viste seg for dem og talte med ham. Da tok Peter til ordet og sa til Jesus, Herre, det er godt at vi er her. Om du vil, så skal jeg bygge 3 hytter her. En til deg, og en til Moses, og en til Elia. Enda mens han talte, se, der kom en lysende sky og skygget over dem. Og se, det lød en røst ut fra skyen, som sa, dette er min sønn, den elskede, i ham har jeg velbehag, hør ham. Da disiplene hørte dette, falt de ned på sitt ansikt fylt av frykt. Og Jesus gikk bort og rørte dem og sa, stå opp og frykt ikke. Men da de så opp, så de ingen uten Jesus alene. Og fingeren der, for deg som er interessert i dypdykk, her er det rett og slett at Moses og Elia representerer loven og profetene. I dette øyeblikket her så ser du at loven og profetene, det er ikke det som er gjelder nå, nå er det Jesus. Ja. Så opp igjen og få pust. Og da går vi på vei ned fra fjellet, bød Jesus dem og sa, fortell ingen om dette synet før menneskesønnen reist opp fra det døde. Og disiplene spurte ham, hvorfor sier
sier av de skriftlærde at Elias må først komme, og han svarte Elias kommer da, og han skal sette alt i rett stand. Men jeg sier dere at Elias allerede er kommet, og de kjente han ikke, men gjorde med ham slik de ville. Slik skal også menneskesønnen lide under dem. Da forsto disiplene at det var om døpen Johannes han talte. Så kommer den neste episoden i dette her. Da de var kommet til folkemengden, kom en mann fram til ham, og falt på kne for ham og sa, «Herre, forbarm deg over sønnen min! Han er månesyk og lider ille, for ofte faller han i ilden og ofte i vannet. Jeg bratte ham til disiplene dine, men de var ikke i stand til å helbrede ham.» Da svarte Jesus og sa, «Å, du vantro og fordervede slekt! Hvor lenge skal jeg være hos dere? Hvor lenge skal jeg tåle dere? Før han hit til meg!» Og Jesus truet ham, og den onde ånden for ut av ham, og gutten ble helbredet fra samme stund. Da disiplene ble alene med Jesus, gikk de til ham og spurte, «Hvorfor kunne ikke vi drive dem ut?» Han sa til dem, «For deres vantros skyld. Sannelig, sier dere, om dere har tro som et sennepsfrø, så kan dere si til dette fjellet, flytt det herifra og dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig. Men dette slaget farer ikke ut uten ved bønn og faste.» Jeg sier, bønn forvandler deg. Bønn forandrer meg. Bønn denne, dette å være sammen med ham, og gå avsides for å være sammen med ham, det forvandler meg. Det forvandler min innstilling til ham, og det skaper tro. Det skaper ikke bare kunnskap, men kjennskap. Det er du lærer om hvordan han er, du er sammen med ham, og du begynner å ligne på ham. Og her sånn så skjer en episode, og jeg har hørt litt forkynnelse om akkurat det her, når folk snakker om bønn og faste og så videre sånn, og så står det at Eksam på Kalle sier at ja, dette slaget drives ikke ut uten ved bønn og faste. Er ikke det litt selvmotsigende når Jesus sier ingenting skal være umulig for dere? Kan det være noe som vi må gjøre? Er ikke det litt selvmotsigende også? Kan vi manipulere Gud ved faste og bønn til å gjøre som vi vil? Nei. Her er det et eller annet som ikke stemmer i det vi ser her. Vi tenker at ja, jo da, det er bønn og faste, og jeg hørte, husk jeg hørte deg, og hun var så åndelig. Hun var så åndelig. Og hun var så opptatt av å fortelle, du skjønner, jeg ba, og jeg fasta, og jeg ba, og jeg fasta, og da ble det sånn at dette mennesket ble løst. Og jeg tenkte, kan du gjøre noe? Altså, er det dine gjerninger? Er Jesus avhengig av dine gjerninger? Dette blir vel, og hun rosa seg av sin bønnestand, og sin hvor fantastisk, og hvor utrolig hvordan hun hadde offret seg for dette her. Og det ble hun som fikk ære. Jeg tenkte, det merkelig, tenkte jeg, kan man manipulere Gud? Og jeg aner, hun sa at nei, nå skal jeg gå inn i bønn og faste for mannen min. For da, og når jeg har gjort det, så kommer han til å bli frelst. Fordi at hvis jeg da faster lenger natt nå, så kommer jeg liksom til å brekke armen til Gud på baksiden, så han bare må svare meg. Jeg bare, hvilken bok har du lest? I hvert fall ikke Bibelen. Du må jo ha gjort et, altså, vi kan jo ikke, for Gud er Gud. Hvis vi tror, ja, bønn forandrer oss, og ja, bønn, vi er samarbeidspartnere med Gud. Men hvis du tror at du, ved å rispe deg, og offre deg, og pine deg, og slite, at Gud har behag i, at du sitter og griner og sulter alt igjen, det er ikke det som gir deg bønnesvar. Bare hvis du trodde det, tenk, bare for å, jeg faster. Den lengste jeg fastet er 3 uker, da fikk jeg skryte av det også. Men jeg faster, jeg tror på bønn og faste. Men det er ikke for at jeg skal kunne manipulere Gud, men det er for at det skal forandre meg. Å sette tid til å være sammen med den levende Gud i bønn og faste, så
så er det han som er mitt fokus, og han får forvandle mitt hjerte og mitt bønneliv, så jeg hører ifra han. Og når jeg hører ifra han, så vet jeg hva jeg skal be om, fordi han har sagt det. Bønn og faste forandrer ikke Gud, det forandrer meg. Og bønn og faste, det anbefaler jeg på det sterkeste. Absolutt. Jeg synes Guds folk bør, med Guds ledelse, gjøre det mye mer. Og så kan du si, ja, men jeg kan ikke faste fra mat, jeg har bare faste fra mobiltelefonen, du skal se på lidelser. Ok, hva er greia her da? Jo, hvis vi går tilbake til det som står her, så sier han, først så sier han da, Jesus han svarer i, for de, altså de spør i vers 19, når de ble alene med Jesus. De gikk til ham, og så spurte de, hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Det var en genistrek de gikk til Jesus og spurte. De skrev ikke 28 bøker om hvorfor ikke bønn funker. De hadde ikke masse greier med at de liksom, ja nei, så det funket ikke nå, så da er du helbreder ikke han. De gikk til Jesus og spurte. Det første du må gjøre er å gå til mesteren. Gå til vår Herre og si, Herre, lær meg, vis meg hvordan jeg kan formidle din kraft på en sterkere måte. Forvandle meg, forvandle mitt bønneliv, forvandle måten jeg hører på deg og alt det her. Tal til meg og lær meg og vis meg. Sånn? Så de gikk til Jesus, og så svarer jo Jesus. Og denne setningen hopper man gjerne over. Han sa til dem, får dere så vantro selv. Problemet er ikke alt mulig annet. Problemet er vantro. Og dette slag av problem, dette slag av vantro, drives ikke ut uten bedømme og faste. Det er ikke noe sykdom som er for vanskelig for Jesus. Det er ikke noe sykdom som er for vanskelig for noen av oss når vi ber. Det er ikke sånn, ja, men denne typen her, den må du virkelig jobbe for den er fæl. Det er ikke noe vanskelig for Jesus, noe som helst. Han kan få kroppsdelen til å vokse ut. Han kan, altså alle ting, hva som helst. Hva som helst dere ber om. Og så skulle det plutselig være én ting hvor vi er nødt til liksom å være flinke og gjøre dette. Hvis du ser dette i sammenhet, så det er for deres vantro skyld, og denne type vantro drives ikke ut uten å bønn og faste. Denne type vantro, den gjør at den forandres når du er i sammen med Jesus. Når du er i bønn og du forandres, så skapes det tro, og så skapes det nye tanker, så legger han ting ned i deg, så gir han deg kanskje kunnskapsord, eller visdomsord, eller sånne ting, eller kanskje han bare visker i øret på deg hva som er nødvendig, når du setter av tid til å være i hans nærvær, under hans vinger, og være der sammen med han. Det er lønnkammervenn, hvor du er sammen med far, hvor du er, hvor Fader, Sønn og Hellige Ånd taler, hvor de er til stede. Du er inne på nådestolen. Du er inne ved tronen. Han sier, jeg skal møte deg der, og der vil jeg tale til deg. Så sier han, gjør alt etter det jeg viste deg. Gjør det sånn, han, jeg skal lede deg, jeg skal vise deg. Ja, og vi er sånn, nei, vi skal faste, vi skal ordne, vi skal liksom, i det hele tatt, og skal vi gjøre det på vår måte, så har vi lest 8-10 bøker om hvordan du skal faste, og så synes vi at dette her går så veldig fint. Det finnes ikke noen andre teknikker enn å bøye seg inn for Jesus Kristus og knele for han. Kanskje ikke du klarer det fysisk, men bøy hjertet ditt. Og spør, Jesus, hva skal til? Og så lytter du til du får svar. Dette slag av vantro drives ikke ut uten med bønn og faste. Og hva er vantro da? Jeg slod opp da. Men hva er det? For det er jo ikke et ord som jeg bruker så mye, for det er ingen som liker. Det er ingen som vil ha det på CV-en sin. Jeg sliter med det støtt og stadig. Men jeg må si det. Jeg tror med hjelp min vantro, jeg må være ærlig. Det er jeg sliter med, altså fordi Jesus må gi meg sin tro.
ikke så mye i meg selv, da. Jeg er helt avhengig av meg. Han må gi meg sin tro. Og da, vantro. Det er altså et substantiv. Og her står det altså, det betyr manglende overbevisning. Mistro. Skepsis. Tvil. Jeg synes det er manglende religiøs tro. Religiøs vranglære står det faktisk. Og så står det som vitner om tvil og skepsis. Ok, vers 20. Og da har han sagt dette, viste han den sine hender og sin side,
da ble disiplene glade da de så Herren. Jesus sa da igjen til dem, fred være med dere, liksom Faderen har utsett meg, sender også jeg dere. Da han hadde sagt dette, åndet han på dem og sa til dem, ta imot den hellige ånd. Og så er det dersom dere forlater noen deres synder, da er det forlatt, og dersom dere fastholder dem for noen, da er det fastholdt. Men en av de tolv, Thomas, det er tvilling. Han var ikke sammen med dem da Jesus kom. De andre disiplene sa da til ham, vi har sett Herren. Men han sa til dem, dersom jeg ikke får se navlemerket i hendene hans, og stikke fingeren i navlegapet og legge hånda mi i hans side, vil jeg ikke tro. 8 dager deretter var disiplene hans igjen inne, og Thomas var med dem. Da kom Jesus mens dørene var lukket. Han sto midt iblant dem og sa, fred være med dem. Deretter sier han til Thomas, rekk fingeren din hit, og se hendene mine, og rekk hånden din hit, og legg den i min side, og vær ikke vantro, men troende. Thomas svarte og sa til ham, min Herre og min Gud. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, tror du. Sa du deg som ikke ser, men likevel tror du. Er det noen som kan velsigne meg med et glass vann? At Jesus hadde undervist om det at han skulle stå opp igjen på den tredje dagen, og så videre sånn.
Men han hadde kanskje ikke dette personlige bønnelivet som han hadde fått hørt skikkelig. Kanskje han var en av disse vimsene som var ute i periferien. Jesus han satt og underviste, mens Thomas han der var, ja, nei, skal vi ordne litt mat og greier, ja, og begynte, ja. Kanskje han var litt der? Kanskje han ikke var tett på? Kanskje han ikke fikk med seg all undervisningen, for han hadde ikke tatt på seg disippeløra? Men han var der. Han var til stede. Det var ikke sånn at han, for han hadde vel et håp, da. Tenk om det de sier er sant. Og så får han et møte med den levende Gud. Og Jesus han sier, ikke vær vantro. Han sier ikke, åh, du vantro. Nei, han sier, ikke vær vantro. Vær troende. Jesus møter deg midt i vantro også. Sånn er vår Jesus. Han er nådig. Så når vi går til forbønn, om ikke du har, om ikke du klarer å få et lite grann av tro, men du går allikevel, så ser Jesus det. Om ikke du liksom kjenner at ja, nei, ja, dette er min dag. Ja, også. Du trenger ikke å føle alt mulig rart. Men du trenger å ydmyke deg, kaste deg ned for Jesus og si, Herre, om du vil, så kan du helbrede meg. Og Jesus han sier, jeg vil. Så når vi skal be sammen etterpå, så kom sånn som du er, med feil og mangler. Eller om du er veldig perfekt, jeg vet ikke helt hvordan du har det på alle vis. Men kom som du er, og kom i Jesu navn til ham. Om du er denne som tviler, og tenker, nei, ikke i dag, nei. Om du tenker, ja, jeg er ikke nødvendig. Ja, Jesus han bryr seg om meg huden, han bryr seg om, jo, han bryr seg om alt. Nei, du kan vente, det er så mange andre foran. Vi har så mange rare unnskyldninger. Men det kan hende at det forvandler deg så mye. At det forvandler ditt liv, naboens liv, familien ditt liv. Jeg snakket om det tidligere i dag. Det forandret hele min slekt. Det forandret hele mitt ekteskap. Det forandret denne ringvirkningen rundt i hele mitt område. Mannen ble frelst. Ungene mine har vokst opp i et kristent hjem. Mammaen min ble frelst og herlig løst ifra alkohol- og pillemisbruk. Mor og faren min er gift igjen etter 26 år. Det har vært en reise. Et møte med Jesus forvandler. Men da må du være sammen med Jesus da. Så må du høre hva han sier. Og sånn som mammaen han sa, det han sier deg, gjør det. Så jeg ønsker at vi skal være mer disipler av Jesus, og ikke disipler av alle slags lærdommer som kommer opp og ned og frem og tilbake. Det er så mye rare lærdommer for tiden. Det er så mye sånne lærdommer som sier litt om at du må gjøre sånn, og du må gjøre slik, og du må det, og du må det, og du må det. Og det er herlig å bli inspirert. Men Jesus er din Herre. En Herre, og det er ikke menigheten din. Det er ikke naboene dine. Det er ikke folka rundt deg. En Herre, og det er Jesus Kristus. Og det er, dette er min sønn, den elsker deg. Hør ham. Ja, det ble ikke helt sånn som jeg hadde tenkt dette her. Det gjør ingen verdens ting. Sånn. Jeg må bare si det som kommer opp i hjertet mitt. Jeg tror vi må være ærlige med Jesus om hvordan vi har det. Jeg tror vi må bare legge alle kortene på bordet. Og jeg sier, ok, sånn er det. Jeg sliter med, liksom, kanskje jeg sliter med å tro. Jeg har blitt skuffet så mange ganger. Alle disse tingene. Jeg tror vi må bare legge det ned for Jesus og bare si, Herre, jeg tror, men hjelp min med å tro. Herre, hjelp meg til å anvende meg. Hjelp meg til å gå inn i lønnekammeret og sette av tid så jeg kan høre sånn at jeg forvandles mer og mer, så jeg ligner mer og mer på deg, sånn at jeg får, og du kan prege meg. Bønneliv er så mye mer enn en bønneliste. Bønneliv er et rikt fellesskap
med den levende Gud, hvor han taler inn I livet ditt, hvor du lærer deg å høre hans stemme, og hvor han veileder deg til den hele og fulle sannheten med den hellige ånd. Og når du kjenner den, så gå lenkene. Jeg ikke svaret ditt. Jesus, jeg svarer. Har du det bra? Jesus. Jeg har sagt vi skal be for syke, og vi skal det. Men jeg har også veldig lyst til, du som kjenner at dette som innsa, at det traff deg. Dette med at, ja, men jeg... Jeg har brukt opp så mye tid, men jeg har lyst til å gi resten av tiden min. Jeg har lyst til å reise meg, om det så et år, om det så fem år, om det så hva med en det Jesus har bedt om å gjøre. Jeg har lyst til å gi deg muligheten også til å komme og bli bedt for at Gud skal reise deg opp og gi deg det, få innsatt deg I det som han har kalt deg til. Jeg vet ikke hva det det kan jo være... De enkleste ting som egentlig er, det kan være alltid for at du kanskje alltid har drømt om å skrive en bok, eller en sang, eller jeg vet ikke. Men at vi kan be sammen om at du kan få dette jobbet likevel. Jeg vil bruke det likevel. Jeg vil bruke det nå. At vi kan ha det, at vi kan, og så har vi, jeg så at vi har salmeolje her, så vi kan salve og be, og velsigne. Og så må Jesus få gjøre resten, og så det hans ære. Han skal ha ære for alt han gjør I våre liv, uansett. Og det om jeg har sagt noe som mest fornuftig, så det fordi han bor I meg. Ikke fordi at jeg så utrolig flink til å snakke. Hvis du har fått noen ting, så det fordi han har rørt ved ørene dine, så du kan høre hva ånden sier. Og det han som skal ha ære. Han skal ha all halleluja og alle applauser på alle ting. Og vi hans medarbeidere, så jeg bare samarbeider med han. Og når jeg legger meg, så sier jeg, Jesus, nå gjorde vi en god jobb, og sier jeg alt det her. Ok. Da går vi til forberedsbiten. Da går vi til den biten. Jeg har fått noen litt rare... Jeg tror det seg kunnskapsord, jeg ikke helt sikkert. Jeg har fått noen tanker, og det også en av grunnen til at jeg gjerne vil kalle opp flere enn de som syke, og de som, også de som har kaller og litt sånn forskjellig, sånn at ikke du skal skille deg ut blant alle de andre, fordi at jeg opplever at det noen her som trenger faktisk hjelp til å legge fra seg noen ting. Jeg opplever det som Gud bare minner meg på, det at det noen som her som ikke klarer å slippe tak I noe som har vært veldig vondt. Det har vært en utilgivelighet der. Det har vært en vanskelighet for å slippe taket. Og ergo så har det begynt å bygge seg opp en sånn type, kanskje både sorg og smerte, og kanskje nesten litt bitterhet. Og hvis du kjenner at, oi, det meg, så har jeg lyst til at du bare skal snike deg inn iblant de andre, så kanskje noen tror at du blir bedt for til noe annet. Men bare snik deg innimellom. Og så kan vi bare be sammen, vi trenger ikke å utfasjonere noen ting, og bare løfte det fram på Jesus. Så kan han ta det. Jeg kjenner også det at, jeg vet jo ikke det, for jeg egentlig ikke så veldig sånn proff på dette med kunnskapsord, men jeg følte meg minnet på dette med brokk I dag. Og jeg vet ikke hvor, men ordet brokk kom opp I hodet på meg, og jeg tenker hvis du opplever eller har et problem med det av noe slag, det jo mange forskjellige typer brokk, du kan ha navlebrokk eller hva som helst, så bare føler jeg at Jesus har pekt på deg og ønsker å røre deg. Og da det viktig at du gir en respons hvis det ordet treffer deg. Og om det så at det ikke noen her som har det, så kanskje du kjenner noen som har det, så kan vi stå sammen I bønn for det mennesket. Sant? Noe annet som jeg opplevde med minne på I dag, var det at det var dette med, det var noe med et, det kan jeg ta feil, altså jeg skal ikke, men jeg følte på en måte som det var noen som hadde noen, det var noen føflekk eller noe som var oppe på ryggen, altså et eller annet som var bekymret deg ganske mye, som liksom noe som har vært, som ubehagelig og
om det er en utvekst, om det er et eksemsak eller hva det er for noe, men det er noe som er bakpå, som jeg bare føler at Jesus skal bare stryke det bort, rett og slett. Og når kunnskapsordet kommer, så er det noe som den hellige ånd peker på, og det betyr at da finnes det kraft. Så du kobler deg på det, så det vanlige er at da skjer ting. Og om jeg ikke har sagt noe som du kjenner på her, så kan du allikevel gå. For at du må ikke ha et sånt ord, det er ikke det. Og selvfølgelig kjenner jeg på de vanlige tingene, nakkesmerter, ikke sant, og sånne ting som veldig mange har, hodepine og sånn, spesielt på høyre side, kjenner på sånne type ting. Og de fleste av oss har det, det er ganske generelt, de fleste har vondt i hodet, vi har vondt i knær, vi har vondt i hofter, vi har vondt i alt mulig der. Men kan du ikke, på en måte, jeg trenger ikke å være så spesifikk, jeg tror det at du bare kommer, hvis du kjenner at jeg trenger forbønn. Og så skal vi, hvis du vil, så skal vi salve og be for deg. Og det er jo ikke noe magisk med det, men noen ganger så er det et kontaktpunkt for tro. Jeg pleier å legge hendene på de syke, men jeg må ikke legge hendene på. For meg er det bare et kontaktpunkt for tro, men jeg må ikke det. Og vi er faktisk flere her som kan be også, så jeg vil gjerne invitere hvis det er flere som har lyst til å hjelpe meg med å be. At dere gjør det, for det handler ikke om oss som ber, det handler om Jesus. Sant? Så hvis jeg kommer på noe mer, så skal jeg prøve å få sagt det, men det er liksom disse tingene. Men det er et eller annet, jeg tror det er føflekk. Det er noe med en føflekk, og du er redd for kanskje det er noe ulomskheter. Men jeg tror det er at Jesus skal røre med deg på det området der. Er det noe mer, Jesus? Det er noen her som sliter veldig hardt med det her med bekymring, om det er for et barn eller for en ektefelle. Og vet at de ikke skal gjøre det, men likevel så er det denne bekymringen konstant. Og jeg tror at Gud skal røre ved det punktet. Komme med sin fred, sånn at du får hvile fra de bekymringene, fordi at det setter seg nok og skulder og alt det bra. Ja, jeg stopper deg. Hvis jeg kommer på noe mer, så skal jeg prøve å få sagt det, men der skal du bare komme. For det er ikke mine ord, det er hans ord. Og så må du ikke være beskjeden. For du har denne muligheten i dag. Og ja, jeg vet det er kaker og ting og tang, men de tar ikke livet bort. De står sikkert der når det er ferdig. Kan du ha det som brengen din? Da skal jeg se, jeg står denne eska her. Salve. Så skal vi salve og be også deg for tjeneste, for deg som kjenner på et kall, for deg som kjenner på sånne type ting og tang. Bare vil man si at du kjenner på, så kom i Jesu navn, og så skal vi bare be sammen og velsigne det som du har lagt i hjertet ditt, og velsigne kroppen din til helse. Og så skal Jesus gjøre resten, og så får han all ære. Og da kan vi se opp til ham og stråle av glede. Amen? Ja, nå skal jeg tisse til. Så vi litt råse her, eller? Men det er kanskje ikke så høyt i tilfellet, så vi ser at vi går over. Så hvis alle kan reise seg, for da er det lettere for de som trenger.